sliter dere med å få tent bålet. Da kunne dere trengt en speider. Speider kan tenne på hva som helst. Steiner. Mennesker. Og om det er ønskelig, en hel skog. Vi har flere typer speidere. Her ser du en i normal størrelse. Og her har du vår pocketversjon. Nå ser vi deres ferdighetsnivåer på en skala fra 1 til 100. Pocketversjonen er mindre, er lettere å ta med seg, og du kan til og med få plass til den i sekken. Du kan ta den med på tur, og om du vil, også på jakt. Føler du at sekken blir litt tung? Ingen fare, dette fikser selvsagt speideren. Bare løsne stroppene, og la speideren fikse resten av jobben. Tilbake til vår store speider. Han er litt større, mer knotete og dermed vanskeligere å få med seg i sekken. Men ingen fare, vi har utviklet en egen måte å få sammen denne speideren på også. Dette er våre spesielle metode. I tillegg har vi laget en egen speidersekk, som du enkelt kan tre speideren inn i. Har du noen gang opplevd skumle turer med skumle lyder og skumle bevegelser utenfor din lavvo? Ta det fullstendig med ro. Speiderne kan også programmeres til å holde vakt og passe på din lavvo mens du sover. Dette gjør din tur mye tryggere og mer komfortabel uten bekymringer. Syntes du at våre speidere blir litt dyre, så har vi selvsagt en løsning for deg også. Her har du vår billigste versjon av speideren. Eksportert direkte og ufrivillig fra Mexico. Mat er ofte et problem på tur. Med speideren slipper du dette problemet. Ettersom speideren har en unik presisjon og bestått jegerprøven 15 ganger. Dette kan vi garantere suksess hver gang. Ettersom speideren gjør alt du ber han om, kan du bare sette deg tilbake og slappe helt av. Men pass på, hvis du ikke gir han nok mat, vil speiderne til slutt gå til opprør.